Jonny fra Anders Engler her. Dette er vår siste time før vi reiser til Mo i Rana. Vi jobber i dag med å bli ferdig med pit-presentasjon. Fullføre robotens oppgaver og ta flere runs for å se om det virker. Per Christian skal nå bli ferdig med sorteringsmaskinen sin. Og Mathias og Kristoffer er nå nede for å printe ut bilder som vi skal ha på pitten vår. Og her er noen bildene våre. Nå skal vi ta et run med roboten vår og følg med. Yes, tar du tegnet på? Ja. Klare? Nei. Ja. Ja, men yes. Gorgon, flytt, flytt musen, flytt musen. Sånn. Altså, tell du ned bare. 1, 2, 3. Ja da. Men la han gå etter deg. Det er litt lettere for andre. Ja, det var litt fint. Men vi måtte stoppe programmet. Ja. Vi klarte det. Hæ? Vi må fikse det, ja. Og den bare kjørte deg tilbake. Eller var vi nært knappen, jeg vet ikke. Men kan da teste uten tid en gang og se om hva du gjør. Ja. Ok, vi er nå nede ved kunstverksrommet for å kutte ned bildene vi har printet ut. Grunnen er at vi la merke til at de er litt for store for pitten vår. Så nå kutter jeg igjen sidene på dem med spesielle kniven. Og så jobber Kristoffer og Mathias med å printe et bilde her sånn. De printer litt inn på kalene, og... De får det ikke til. Så dere har hjelp? Så. Always. To sek. Skal du komme inn? Han har ikke printeren heller. Han har ikke printeren? Ingen har printeren.
vent på Anders etterpå, stikker da. Vi trenger pressen til Jon som folk. Det er det lenger, ja. Echo is upstairs and you can just look at that. It's a weirdo. Tisser. Det er liksom, kan, det eneste ord man kan på norsk. Tisser. Tisser. Tisser og benke. Wow! Where's Hendrik? He's up. He's upstairs. Where's Gary? Upstairs. Upstairs. Working with the robot. Hvorfor skal dere ha bildet av det her ute, egentlig? Vi kan ikke ta med... Hvor er de fly og shit? You're going tomorrow, right? Yeah. Where? Morana. We're back up in... North. How many days? 3 days. 3 days? To Sunday. To Sunday? Aren't you going to school on Monday? Yep. Yes. Ja. Takk. Ja, de dumme. De dumme, og de som gjør ingenting. Ja, det var godt rundt og tullet. Chris, jeg orker å være med. Hva er det her, da? Ok. Ja. Nei, du kan ikke si nære. Tenkorn. Tenkorn, ja. Ok, litt til. Litt til. Er denne maskinen gøy? Din? Litt litt til. Told ya! Whose camera is this? It's mine. Oh my god, okay. I thought it was a phone. It's like a phone and a camera inside it. But it's got a lens, dude. Well, it is a phone, right? Yeah, yes. No! It is a phone. It's like a camera phone. Takk en kamera på. Satan av perk, eller? Men du vet at hvis du kutter den der, så sitter ikke plassen på. Kan du passe det da? Hvis du kutter liksom på plassen på. Skolen da? Jo, men... Kanskje det... Sjekk om Anders er tilbake, så spør om printer. Og så kan det bli sånn fucka helt. For real. Vel, Chris, du sa det for sent. Jeg kødder ikke engang. Nå er det dere som fucka. Fra jobbingen, og vi skal nå se på showet til Hjelp de er her. Dette er en konsept som skal samle penger til barna og flyktninger i Syria. Og som vi kan se her, så er det flere personer, det er mange her. Jeg prøvde å gi penger, jeg kunne ikke få den igjen. Der er scenen, hvor veilederen vår, Anders, også skal opptre. Og sløve til kongen av Queens. Men det
bare en ting jeg har resirkulert. Det er lov, Freddy Mør. Showet, og det nærmer seg slutten. Vi har blitt ferdig med nesten alt nå. Pit-presentasjonen er ferdig. Vi har blitt ferdig med fremføringen. Og nå ser vi egentlig på roboten for siste gang. Hvor det er noen er feil. Vi må snart gå ut av skolen, fordi vi skal låse oss her. Og det betyr at ingen lærer er her. Så nå skal vi ta robotens runde på siste gang nå. Vi skulle liksom ta med tid, da. Ja, ja, vi har... Her kan vi se ting vi skal ta med til Mo i Rana, som er plakaten vår laget av resirkulerbare ting. Du må skrive inn tiden på nytt, da. Så jeg tar igjen med... 2-3, ja. Og så får du med på... Og så kan vi egentlig nå ta... Sånn. Fullfør jobb og PIT-presentasjon. Sånn. Det mangler bare å øve på fremføringen og presentasjonen, da.